Ja, hola amigos. Vi er fremdeles i Guadalupe. Vi hadde jo egentlig tenkt oss videre på lørdag. Men vi har sittet her og ventet på et nytt SIM-kort til mitt trådløst nettverk. Det ble lovt å komme ekspress i dag, men det har ikke kommet. Så vi blir her til i morgen også. Altså, jeg får ikke gjort en dritt på nettet. Jeg har jo ikke internett 24/7. Skal dere se et klipp fra i går, hvor jævlig det var når jeg prøvde å laste opp en videoblogg. Ja, se på den opplastingshastigheten. Det er helt sprøtt at det kan gå så sent. Altså, denne lille videobloggen på mindre enn 10 minutter, den tok det nesten 5 timer å laste opp. Og jeg måtte bruke 2 datapakker på mobilnettverket mitt for å helt tatt bli ferige. Det koster flesk. Ja, jeg vet ikke om jeg fikk laste opp dette en gang. For det er jo ingen netthastighet her. Og så, jeg har betalt for 24/7. Og så plutselig så stopper det hele opp. Og så må vi sitte her og vente på et nytt kort. Så ikke kom i dag. Det ble lovt at det skulle komme ekspress i dag. Men det kom faen ikke, altså. Dette er så jævlig, så jævlig, så jævlig. Prøv å ha det bedre enn det vi har. Altså, livet uten internett, det suger. Vi må ha internett 24/7, selvfølgelig.